Jeg vil først få lov å takke for å komme her og snakke om hjernesvulster. Vi har i mange år arbeidet med glioblastomer, og i de 3-4 siste årene har vi også sett på hjernemetastaser, altså det å spredning til hjernen. Og det som er forskjellen mellom primære og sekundære svulster, er at hvis du går på primære hjernesvulster, så er det ca. 25 000 nye tilfeller i USA. Men når det gjelder metastaser til hjernen, så er dette mye, mye høyere. Og prognosen for disse pasientene her er ganske dårlig når de har hjernemetastaser. Og spredning har jo vi fra lungekancer, brystkancer og melanoma da, hovedsakelig, og som da sprer seg ofte til hjernen. Og det er en veldig høy proporsjon faktisk av kancerpasienter som utvikler i løpet av et stadium hjernemetastaser. Og spredningen det skjer jo via sirkulasjonen, som vi vet, de går inn i kapillærene, hjernen eventuelt sprer seg ut i det omliggende og lager da svulster. Så hvorfor de sprer seg til hjernen, det er jo det kan være nisjer, du kan ha premetastastiske nisjer, men de må på en måte krysse blod-hjernebarrieren, som er ganske spesiell. Hvis du ser på en genetisk signatur for hjernemetastaser, så finnes ikke den. En har sett på pasientstudier, har han funnet en god del gener som er involvert. I xenograftmodeller har han funnet noen. I syngeneiske modeller. Men det er ingen her som faktisk representerer en hjernemetastasesignatur. Så jeg vil først snakke kort om hva vi gjorde opprinnelig i dette hjernemetastaseprogrammet. Vi tok teknologien som vi brukte på maligne hjernesvulster og laget biopsisferoider og transplanterte de inn i immundefekte rotter. Og vi viste det når vi kunne ta direkte transplantasjon av metastaser, så fikk vi en høy take rate. Og her ser dere da hjernemetastaser direkte fra pasienter, fra kolon, ovarie, melanomer og lunger, og hvordan de ser ut. Og så går hurtig gjennom dette. Og det vi fant, det var at histologien er ganske lik det en ser i pasientene når du har disse PDX-modellene, disse patient-derived xenograft-modellene. Og vi viste også at DNA-copy number-analyse viste sterke likhetstrekk med hva du fant i xenograftene. Så det vi gjorde opprinnelig, det var at vi utviklet en modell for å se på vekst av hjernemetastaser i hjernen. Og denne kan brukes til å studere da, terapi etter våre begreper når det gjelder etablerte metastaser. Men det jeg skal snakke om, det er dette. Det vi gjorde, og jeg skal nå ta dere gjennom en historie. Vi har enda ikke publisert dette. Vi har jobbet med det i 3-4 år. Men det vi gjorde, det er at vi tok her et malignt melanom, og vi laget en cellelinje. Dette er gjort av Terje Sundstrøm og Fritz Thorsen i laboratoriet vårt. Og vi laget en cellelinje. Vi satt inn i den cellelinjen med alle de feil som en cellelinje har. Vi satte inn GFP og luciferase, slik at når vi kunne sprøyte dette intrakardielt på musene, så fikk vi opp hjernemetastaser. Og her ser dere typiske eksempler på disse hjernemetastasene. Vi fikk opp da med intrakardial levering. Du kan se multiple metastaser her. Så det var greit nok. Så det vi gjorde det var at vi tok denne cellelinjen, så satte vi inn nanopartikler i den, slik at vi kunne merke tumorceller. Og så viste vi at når vi merket tumorceller med disse jernnanopartiklene, så hadde det ingenting å si for overlevelse. Og så har vi en veldig raffinert teknologi. Her ser dere venstre hjertekammer. Her ser dere nålen. Og med ultralyd så går vi inn og så leverer vi kancerceller inn her i sirkulasjonen. Og ved å gjøre det så kan vi faktisk studere hver enkelt celle på enkeltcellenivå hva som går inn i hjernen. Så alle disse mørke prikkene her, det med MR, kan dere se mer eller mindre enkeltceller som går inn i hjernen. Så vi kan på en måte kvantitere mengden enkeltceller som går inn i hjernen fra sirkulasjonen. Og så kan vi
lage kohorter. Så her har vi på en måte laget dataprogrammer, og alle de blå flekkene her er enkeltceller, hovedsakelig enkeltceller som går inn i hjernen. Og så kan vi lage grupper, hvor da gruppe A og gruppe B, så kan vi si at disse to musene her har fått litt færre enkeltceller inn i hjernen, så de fjerner vi. Slik at du har to grupper, en som du har standardbehandling, og en som du har en ny behandling, for eksempel. Så du kan på en måte nøyaktig si så mange tumorceller går inn i hjernen, og så kan vi finne ut hvor mange hjernemetastaser som kommer opp fra den loaden av tumorceller som kommer inn i hjernen. Og her ser dere da multiple hjernemetastaser. Og dette bare viser at denne melanomlinjen vi hadde, den inneholder melanin, og den har veldig mange likhetstrekk med det du ser på i klinikken. Så det vi så gjorde, siden, og disse har også luciferase, så kan vi følge progresjonen av hjernemetastasene, men også andre metastaser. Her er benmetastaser, og de gikk også til ovariene og til binyrene. Så vi kan her følge progresjonen av metastaser i musen ved hjelp av bioluminescens. Og vi kunne også følge dem med PET-studier her, da, så vi har også en PET-CT, så vi kan studere metastasene. Og når vi da hadde utviklet denne modellen, så var vi interessert i kan vi finne en hjernemetastasesignatur. Så det vi gjorde, vi tok disse dyrene med ulike metastaser. Vi tok ut organene her i hjernen, lever, nyrer, ovarier og ben. Og så, i og med at de hadde også GFP, så sorterte vi ut tumorcellene fra de ulike organene. Og så gjorde vi dypsekvensering på dem. RNA-seq. Og basert på det så fikk vi en hjernemetastasesignatur. Og dette er gener som er oppregulert, og gener som er oppregulert, og er gener som er nedregulert i denne hjernemetastasesignaturen, sammenlignet med de andre organene. Og hva gjør du når du har en sånn signatur? Du kan begynne å studere, ta ut og slå ut ett og ett gen, og få se hvilken av disse er relevante. Vi tok en annen tilnærming. Vi tok og brukte noe som heter Connectivity Map. Og det er et system som er utviklet på Broad Institute. Og det de gjorde her, det var at de tok et panel med cellelinjer, og så puttet de på, jeg tror de har puttet på mer enn 1900 ulike stoffer, kjemiske drugs, og så har de gjort ekspresjonsprofilering på dem. Og så ser de på gener som er opp og gener som er nedregulert. Og så går vi inn i Connectivity Map, og så spør vi hvilken drugs er som gir den motsatte signaturen til vår hjernemetastasesignatur. Av disse 1309 drugs som da er blitt studert på Broad Institute. Og det gjorde vi. Og da så vi på drugs som ga en CMAP-score som er minus 0,9. Mellom minus 1 og minus 0,9. Så veldig høy CMAP-score. Og da fant vi disse stoffene her, som i teorien reverserer vår hjernemetastasesignatur. Og her er de stoffene vi fikk ut. Antihistaminer, antibiotika og så videre. Og det er litt interessant. Jeg har hørt nå i morgen så hørte jeg mye om nye drugs. Men jeg vil stille spørsmål hvor mange drugs har legemiddelindustrien utviklet i løpet av de siste 60 årene. Jeg vet at FDA i 1961 hadde godkjent 150 000 drugs. Og spørsmålet er om noen av disse kan brukes i en ny sammenheng. Dette fikk vi ut. Og det vi så gjorde, det var at vi gikk gjennom dette panelet av drugs, så testet vi det in vitro tilbake på cellelinjene våre. Og da så vi at noen av de virket ganske effektivt. Tiostrepton, memantin, beta-cytosterol og letrozol hadde en effekt. Og basert på det så tok vi de som vi fant en effekt in vitro, så testet vi det in vivo. Og her ser dere at dyrene har fått akkurat lik mengde tumorceller inn i hjernen. Og så testet vi de ulike komponentene
tiostrepton, mermatin og beta-cytosterol. Og så vi at når det gjaldt beta-cytosterol, så fikk vi en reduksjon i hjernemetastasene. Og dette er nummer av hjernemetastaser, og dette er volumer av hjernemetastasene. Og her er da bioluminescenssignalet, som viser at du får et redusert bioluminescens, spesielt med beta-cytosterol. Og vi fikk en økt overlevelse med beta-cytosterol. Og her behandlet vi dyrene 1 uke etter vi injiserte tumorceller. Så da stilte vi spørsmålet, hva om vi gjør dette i en preventiv setting? Så vi behandlet dyrene med beta-cytosterol, så jeg kommer tilbake til hva beta-cytosterol er. Vi behandlet dyrene med beta-cytosterol, og så etter behandling så injiserte vi tumorceller. Og da fikk vi enda større reduksjon i hjernemetastaser. Og faktisk noen av dyrene utviklet ikke hjernemetastaser i det hele tatt. Og dette er volumet på hjernemetastaser når dyr har blitt prebehandlet med beta-cytosterol. Og vi har også vist at dette virker på etablerte metastaser. Så har vi også studert dette i andre tumorsystemer. Dette er en veldig aggressiv lungeadenokarsinomlinje. Og igjen så får du da en redusert metastatic burden. Ikke bare i hjernen, men du får faktisk andre steder også. Og det forstår vi ikke helt, for det er vurdert ut fra en hjernemetastasesignatur. Men det ser ut også så det har en effekt på andre metastaser. Og igjen så får vi økt overlevelse i dyrene. Så har vi gått inn og sett på, i og med at vi hadde i denne at vi så en effekt av beta-cytosterol, så gikk vi inn i bioinformatisk og studerte hva beta-cytosterol gjør med hensyn til biologiske prosesser. Og her kommer kolesterol, homeostase opp, regulering av DNA-metabolisme og så videre. Så det vi så gjorde, så gikk vi inn og så tok vi cellelinjer, så behandlet vi dem med beta-cytosterol, så kjørte vi en såkalt onkogen kinaseskrin på disse, og så vi en massiv nedregulering av onkogene kinaser. Og summen av dette er faktisk en bredspektret nedregulering av MAP-kinase-pathwayen. Og når du ser noe sånt, og basert på de biologiske prosessene vi tok ut, så stilte vi spørsmålet, kan dette noe gjøre med metabolisme? Så brukte vi såkalt Seahorse-eksperiment, og det dere ser her, det er respiratorisk kapasitet på cellene. Og etter vi behandlet med beta-cytosterol, så fikk vi en nedregulering av den respiratoriske kapasiteten. Og du får en økt også ROS-produksjon i tumorcellene etter beta-cytosterol-behandling. Og som igjen leder til apoptose. Så vi har på en måte mer eller mindre kartlagt mekanismen for hvordan beta-cytosterol virker. Så kommer spørsmålet, hva er beta-cytosterol? Jo, det er faktisk et plantestoff som finner såkalt fytosterol, som finnes i nøtter blant annet. Og det finnes i nøtter sammen med kampersterol og stigmasterol. Og det en vet er at beta-cytosterol faktisk konkurrerer med kolesterol. Så det har blitt gitt til barn som har hyperkolesterolemi. Det kan ikke synteseres av mennesker, så du trenger å få det via kosten. Og du finner det i peanøtter, i umettede fettsyrer, og så videre. Og det er også en New England Journal of Medicine, ganske nydelig, som sier «Association of nut consumption with total and cause-specific mortality». Og du kan kjøpe på nettet på Amazon, så du får ikke det rent. Men du kan kjøpe beta-cytosterol på nettet for $20. Men vi vil forsøke å ta dette inn i en klinisk og gjøre en kontrollerte studier på det.
Og ikke minst, FDA har sagt at dette safe. I Europa og USA dette registrert som et safe medikament, som et helsekostmiddel. I Norge det vurdert som en medisin. Og de sier her da også at, og her da ulike kan du si, vurderinger av beta-cytosterol, kan du si. Men hovedmekanismen at det faktisk nedregulerer kolesterolnivå. Det som det interessante det at hvis du spiser beta-cytosterol, så blir 5% tatt opp i tarmen. Og det går inn i hjernen, det går lett over blod-hjernebarrieren, og derfor tror vi det et veldig interessant middel å ta videre inn i klinikken. Så det kan krysse blod-hjernebarrieren, kolesterol kan ikke det. Det inkorporert mer i gliaceller enn i nerveceller, og opptaket ca. 5% i tarmen. Og hvis du ser på hjernesignaturen vår, så det over 108 vår hjernesignatur, så det flere av disse genene, ikke alle, ikke på langt nær alle, som faktisk du også finner i TCGA-datasettet. Og flere av genene har også et prognostisk potensial. Hvor robust denne gensignaturen vi har funnet for humane hjernemetastaser, vet vi ikke. Men vi brukte i hvert fall den til å finne et stoff, så i flere ulike modeller ser til å ha en virkning på metastasering, spesielt til hjernen. Og med det så vil jeg takke for meg.